seg nytt med tanke på korona. Men det kan se sånn ut med innlæring og overleggende med innlæring. Så her var det for eget ja, og det skulle være konkurranse som setter meg. Så det gjør jeg. Nemlig med alle dette med overleggende og det snur. Den var veldig fin den siste vendingen. Men hun jo veldig vant. Marie, du belønner jo veldig ofte bak. Så jeg tror hun bare tenkte, bak. Ja, nemlig.